Hva syns du om årets vinnere? Om jeg syns om årets vinnere, ja. Ja, det er jo bare ett svar på det, da, siden jeg har vært med på prosessen. Det er at vi er jo veldig stolt av våre vinnere. Og det er jo klart at vi nå har kommet så nær avskaffelse av kjemiske våpen, det er jo OPCWs fortjeneste. Så dette syns vi er veldig fint.